Under en workshop i digital historie september 2011 stilte vi spørsmålene. Hva er din drivkraft, og hvorfor har du valgt Kultura Bank? 14 mennesker dro hjem etter helgen og hadde lært noe nytt. Og vi i Kultura Bank satt igjen med et knippe historier, like forskjellige som menneskene som laget dem.